Henrik og Iver har vært med på A-trening. Det to gutter som 13 år gamle, så hvordan var det å være med på økta her, Henrik? Artig. Enn du? Ja, det var artig. Ja. Mye større tempo på spillet og sånn. Ja. Ja, hvordan forskjell merker du på egen trening og det som på laget her? For mye mindre tid på A-lagstrening. Det kanskje som forventet av den der? Ja. Enn du? Føler det samme da? Ja, så jeg litt større og sterkere sånn. Ja. Spiller på et lag som vant til å vinne begge to, spiller på samme lag eller på? På samme lag. Ja, for vi har to lag i 13-årsklassen. Mm. Hvordan har det gått med de to lagene? Det har gått bra. En av laget har vunnet alt, og andre laget har tapt en. Ok, ja. I år har du sluppet til noen til dere på noen økter, og det er vel enda en fra 2000 som har vært med, tror jeg. En Andreas tror jeg har vært med, så det er tre stykker. Ja, er det inspirerende, eller så er det ordentlig å være med, synes dere? Ja. Hvordan tar dere med mottak? Bra, tar imot oss bra. Dere får passninger og sånn, så dere blir med i spillet, eller? Ja. Med på noen utviklingsøkter, og hva opplegget er det for noe? Dere er med på egne lagstendinger, så utviklingsøkter igjen. 2000 og 2001 og 2002 samles og har treninger med Roar. Roar er det, Roar? Ja. Hva som er viktig på de øktene der? Det er bra. Ja, litt teknikk som er i fokus da. Ja. Hvor mange kamper igjen til vårsesongen? Fire. Og dere har enda ikke tapt ene laget, altså? Ja. Skår dere mye mål i dere sånne 1-0-serier? Jeg skårer mye mål, da. 3-4-5-mål-serier, kanskje. Mm. Asbjørn er ivrig, han, ja. Asbjørn Fysvik, treneren. Ja. Hvor mye held dere på i uka? En. Gang per dag, hvertfall. Tror du det, ja? Ja. Jeg har ikke organisert trening en gang per dag, kanskje? Egen trening, ja. Ja, så helt på hver dag, altså? Mm. Ja. Følger dere framgang, da? Ja. Litt rannet med å være med her, sikkert, så blir det litt mer fart i fotene, eller? Ja. Ja. Hva posisjonen dere, så, Henrik? Hvor du spiller den? Litt bak og litt midt. Og du? Sentral midt på den. Ja. Spør jeg mest av dere du har nå? Ja, kanskje litt mer. Flere jeg siste, vet du hva? Ja. Ja. Hva ambisjonen ditt på lengre sikt her da? Hæ? Hva ambisjonen ditt på lengre sikt? Hva skal du si? Du prøver å komme på A-laget for eksempel da? Ja, A-laget først da. Ja. Mm. Er du? Kanskje å komme på Team Trøndelag da. Ok, ja. Hvordan klasse blir det da? Hvordan har du skjedd igjen? 2001. Ja, det er allerede i gang sånne samlinger. Har du vært inn på den samlingen eller? Ja, vi gikk videre fra første samlingen her nå, så skal vi til Steinkjær på søndagen og turnering. Ok, ja. Det er litt dårlig å være flere fra Blink som er med det, da. Ja, jeg er med, og Andreas Pettersen, ja. Og ja, fem andre og sånt. Mm. Helt til slutt, hva er det som er veldig artig med å spille fotball? Hvorfor holder du på så mye som du gjør? Henrik først. Jeg har lyst til å bli god, og ja. Kanskje sosialt, da? Mhm. Iver, hva som driver deg til å holde på så mye? Nei, at det er artig å holde på. Artig at treneren er god, kanskje? Ja. Ja. Nei, men bra gutta, dere er svett i hvert fall å trene før i dag, dere. Var ikke sånn? Ja. To økte om dagen, det blir ikke uvanlig. Så. Det går bra? Ja. Takk.